med vegger her da. Hva er det slags utstyr dere bruker da? Ja, vi bruker en rekord som ikke er strengere, men som har karbon. Det er mye lettere å få til. Det er ikke sånn bare fikk rett, det er lett å mestre. Det er en blanding av squash og tennis. Så tennis er veldig vanskelig, squash er veldig tungt. Padel er lettere å mestre og få til med flere vekslinger. Thank you.